God torsdag alle sammen, og velkommen til Økonominyhetene. Det har blitt 15. desember, og det er utvilsomt sentralbankenes dag. I dagens sending blir det mer om dette rentebonanza, som inkluderer Norges Bank, som i dag altså annonserte sitt andre hopp på 0,25 prosentpoeng etter sommerens økninger på 0,5. Nå er styringsrenten oppe i 2,75. Det er altså det høyeste rentenivået vi har hatt her i landet siden 2009. Mer om dette og de andre rentenyhetene straks, men vi har mer enn bare makro på dagens meny. Hydro har kapitalmarkedsdag i London i dag, og finansdirektør Paul Kildemo er straks med oss derfra. Vi får også teknisk analyse av Hydro-aksjen mot slutten av sendingen. Og Tesla, hvor Elon Musk har solgt unna nye aksjer for over 3 milliarder dollar. Og så skal vi få besøk av Graham Car Carrier, som er overgang, får vi si, nummer 13 i Oslo Børsligaen i år. Bilfrakt er jo og har vært i vinden i år, og vi får da med oss konsernsjef Georg Vist litt senere. La oss titte kjapt på markedet akkurat nå. Hovedindeksen på Oslo Børs endte jo ned nesten 1,2% i går, og startet ned nesten prosenten i dag også, men vi har hentet oss inn og ligger nå var i hvert fall svagt i pluss. Nå ser vi har gått akkurat med -2% igjen, så her svinger det mot tampen av handelsdagen. På Wall Street i går så vi også at det snudde da ned etter rentebeslutningen og pressekonferansen til Federal Reserve, med en snauen prosent nedgang på Nasdaq og rundt halvprosenten ned på S&P og Dow Jones. Så vi så også at de asiatiske børsene endte i rødt i dag. Det har det også fortsatt i Europa, og futuresene på Wall Street peker mot et fall der også. Oljeprisen, ikke så verst for oss nordmenn, den har falt noe ned fra toppen vi så tidligere i dag. Ligger nå ned 0,1%, men da på 82,70 i spotmarkedet for et fat nordsjøolje, vet de, den amerikanske letteoljen på 77,30. Og så har Axolutions fått litt fart nå på ettermiddagen. Steg rundt 2% på nyheten om at de har fått en intensjonsavtale med OKEA om å stå for elektrifiseringen av Draugen-feltet. Det kan gi en betydelig kontrakt, som Aker Solutions kaller det. Det betyr da en kontraktsverdi på mellom 2,5 og 4 milliarder, og kontrakten er ventet signert da i første halvår neste år. Og denne nyheten kommer jo da dagen før Aker Solutions regner med å få inn ordrer på, hold dere fast, 45 milliarder kroner fra Aker BP i forbindelse med masse da utbyggingsplaner som skal overleveres til myndighetene i morgen. Og når vi først snakker olje i dag, den 15. desember klokken 11.15 for å være helt nøyaktig, så ble da fase 2 av gigantfeltet Johan Sverdrup satt i drift i Nordsjøen, drøye da 3 år etter at fase 1 startet i 2019. Og dette er jo da en utbygging som inkluderer den femte plattformen på elefantfunnet, som i sin tid ble gjort av Lundin, som er det største på norsk sokkel da siden 80-tallet. På det meste så regner Equinor med at hvert tredje fat fra norsk sokkel vil komme fra nettopp Johan Sverdrup. Og man regner nå med en platåproduksjon på topp da på 720 000 fat dagen, med et mål om å klinke kitline ut 750. Totalt det er da for øvrig 100 000 mer enn man opprinnelig så for seg i 2015. Og det aller meste av oljen går jo i dag til Europa fra dette feltet. Begynte starten å gå til Kina, men den vinden har snudd, og jeg kunne regne med at Johan Sverdrup alene vil dekke 67% av Europas daglige oljebehov på topp. Og statskassen kan se frem til nesten 1000 milliarder kroner i skatter og avgifter. Så er det stadig nye vendinger i tanksektoren, og mellom da fusjonen mellom Frontline og Euronav. I et brev gikk det Saverys-familien, som er storaksjonær i Euronav, ut mot fusjonen og krevde at Euronav da droppet hele avtalen med Frontline, og svarer styret i Euronav i dag at de fortsatt støtter sammenslåingen med Frontline. Og Saverys-familien har jo da økt sin eierposisjon til litt over 25%, og har da teoretisk nok stemmer til å hindre en fusjon. Og så annonserte Petrobras onsdag at de har avvist Shearwaters klage knyttet til et anbud som PGS vant i Brasil. Det kommer frem i rapporter fra Pareto og Fearnley i dag. Shearwater har jo signalisert at de sikter seg inn mot en børsnotering neste år. PGS er jo på børs, og de er i dag opp 1,1% etter å ha falt på spekulasjoner om en ny emisjon da i går. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den ved å søke opp Økonominyhetene på Spotify, Apple Podcast eller der du hører på podcast. Og da skal vi snakke lavkarbo og vekst i lavkarbo. Og nei, jeg snakker ikke om en ny diet, men hydrostrategi for fremtiden, som ble lagt frem på kapitalmarkedsdagen i London i dag. Aksjen startet ned over 3%, men har hentet seg, ligger nå ned 0,6%. Og det er jo da vekst i lavkarbon aluminium som gjelder, samt da satsing i batterimarkedet, gjenvinning og ikke minst på ny fornybar energi. Velkommen og takk for at du er med oss, finansdirektør Paul Kildemo i Hydro, med oss fra London. Tusen takk for at jeg får komme på.
Du, jeg ser du har rukket å være i studio hos CNBC i dag, og så det er vel godt å være på on the road again, som britene ville kalt det. Ja, det er utrolig deilig. Nå er jo London litt preget av streik og saktegående trafikk, men det å komme tilbake i studio, treffe analytikere og investorer og ha dialoger ansikt til ansikt, det er godt igjen. Jeg leste over meldingen, det er jo veldig mye nyheter, så jeg tror ikke vi rekker over alt i denne ganske omfattende annonseringen dere kommer i dag, men dere snakker jo veldig mye om vekst, som jeg var inne på, i lavkarbon og aluminium, i fornybar energi. Men betyr det på en måte at tiden for nye smelteverk, enten jeg snakker om her i Europa, i Katar eller andre steder i verden, er litt forbi nå? Nå handler det om å på en måte vri kapasiteten litt? Vi har vel egentlig ment at tiden for nye smelteverk i vår portefølje, basert på hål rå eller eksisterende teknologi, er forbi. Nå handler det om den strategiske veksten vår innenfor resirkulering, men samtidig så jobber vi jo med vår nye CO2-frie teknologi, Hal Zero, og den vil jo utvikles til å potensielt kunne bygge smeltere igjen hvis vi ser at markedet trenger det. Hvis du ser på verden i sin helhet i dag, på de prosjektene som annonserer, den etterspørselen som vi ser for oss, så er det fortsatt et gap når du tar inn all resirkulering, som må fylles av elektrolysekapasitet. Ja, for dere sier at dere regner jo med en 3% årlig vekst i markedet, i hvert fall i de store markene dere opererer generelt, men en vekst på hele 20% av en lavkarbon-aluminium. Klarer dere å trappe opp denne produksjonen nok til å møte den etterspørselen da? Det er kjempespennende å være Hydro om dagene, og spesielt med de tallene du refererer til nå. For det er jo akkurat det markedet vi har jobbet med. Siden jeg begynte i 2008, så har vi jobbet med denne posisjonen. Og det har gått tregere enn det vi har hoppet, men nå ser vi at markedet er det. Og 20% årlig etterspørselvekst, den skal fylles, og vi tror at vi kan fylle en stor andel av den. For vi ligger et godt steg foran konkurrentene våre, basert på den energiposisjonen vi har, og basert på de prosjektene vi har annonsert. Men vi kommer ikke til å tilgjengeliggjøre denne kapasiteten før vi ser at det er en etterspørsel for det. Og det er sånn vi jobber nå med kundene våre, for å se at vi klarer å prise produktene, sånn at det forsvarer å vokse i lavkarbon aluminium. Og i dag så annonserte vi et kjempespennende samarbeid med Mercedes. Mercedes har jo ganske ambisiøse planer om å redusere fotavtrykket i bilparken sin, og Hydro sin produktportefølje og vår Reduxa 3.0, det skal de nå kjøpe for å nå disse målene, og så skal vi jobbe sammen med de med lavere og lavere karbon på aluminium fremover. Ja, det blir jo da disse EQL-bilene til Mercedes. Men altså, dere viser jo til at prognoser fra markedsanalytikere anslår at lavkarbonaluminium og resirkulert aluminium utgjør over 50% av etterspørselen i Europa og Amerika i 2030. Det er, i hvert fall i din industriverden, så er jo ikke de stave, eller drøye da, 7 årene som er igjen, det er jo ikke mer enn tiden og veien å nå de 50%, men begynner dere å se betalingsvilje for dette her, for eksempel da fra Mercedes eller andre? Hadde jeg hatt med Eivind Kallevik, som er ansvarlig for produktområdet aluminium metall, så hadde han sagt at jeg selger ikke et tonn Reduxa eller Sirkal uten at jeg får en premie av det. Og vi har vurderingsambisjoner i selskapet, og vi har også det som kalles kommersielle ambisjoner, hvor vi skal forbedre inntjeningen på den kommersielle siden med 3 milliarder til og med 27. Og det drives mye av den grønnere premien som vi får på produktene. Og det som er så flott er at etter hvert som vi beveger oss lenger og lenger ned i lavkarbonsaluminiumprodukter, så går premien oppover og oppover for at markedene blir strammere og strammere. Så dette er absolutt noe som finner sted i markedet i dag. Kundene må ha det. De har suttet seg ambisjoner for å være på 0 i 30, 40 og 50. Og for å gjøre det så må vi hjelpe dem med vår aluminium. Du, jeg må spørre litt om utbyttene til aksjonærene. I fjor på dette tidspunktet på kapitalmarkedsdagen så sa dere at dere, det var såpass gode tider at dere regnet med å returnere 70-80% av justert resultat etter skatt. I årets melding så ligger dere på 50-70. Hva skyldes det? Er det fordi dere venter litt dårligere tider, at dere må bruke penger på mer investeringer, eller hva ligger bak den endringen? Nei, altså i utgangspunktet så var jo fjoråret preget av at vi hadde gjort en stor transaksjon, for eksempel i Valsing, hvor en del ekstra cash kom inn i selskapet.
Og så er det jo sånn at året i år for eksempel har en mye høyere inntjening enn året før. Sånn at vi styrer forventet utbytte etter to prinsipper. Det ene er den minimumme utbytteambisjonen vår som 50% av justert nettoinntjening. Den andre er at vi forsøker å ligge på et justert nettogjeldsnivå rundt 25 milliarder. Og når du kombinerer disse to, så kommer du til de 50-70%. Grunnen til at vi har satt en range er fordi at vi er i to M&A-prosesser, hvor vi potensielt skal kjøpe opp et polsk resirkuleringsselskap, et av de største i Europa, og også et exclusion-selskap i Tyskland. Disse har vi annonsert i år, men det ser ikke ut som de kommer til å close før til neste år. Så vi holder av en del av årets cashflow for å finansiere de når disse kommer. Ja, det er jo dette høykjøpet jeg antar du viser til i Tyskland. Dere har jo også denne uken annonsert nye investeringer i anlegget i Ungarn for ekstruderingsprodukter inn mot elbilsegmentet. Kort, liksom, dere guider jo på et investeringsnivå her, men sånn, det er jo mye inflasjon og kostnadsøkninger generelt i verden, men hvis du måler det på liksom aktivitetsnivå, hvordan vil du da si at dere legger dere for tiden fremover? Nei, altså, vi ligger jo på et høyere nivå enn det vi har gjort de siste årene. Og det er for at vi ser at det er et marked der som er veldig godt tilpasset for vår portefølje, som vi ønsker å vokse inn i. Så de investeringene som vi gjør nå går jo inn i de segmentene hvor vi ser at det er en stor etterspørsel etter grønnere aluminium. Oppdateringen i dag er, som du sier, mest inflasjon og valuta. Og hvis du justerer for disse elementene, så er vi faktisk litt ned på CapEx-guidingen til neste år. Men lenger ut i tid så har vi strukket inntjeningsestimatene våre for spesielt resirkulering, men også ekstrudering. Og da har vi også allokert noe mer vekstkapital. Som du sikkert så er dette knallsterke prosjekter, sånn som vi ser i dag. Vi snakker IRR fra 15-30% i resirkulering og 20-35% i extrusions. Og ser vi at markedene blir veldig mye mer enn det vi ser for oss i dag, så kan vi alltid trekke i bremsen. Men i dag så er dette en god inntjeningsboost for et selskap som Hydro. Paul, jeg skulle gjerne gravd meg ned i både batterisatsing, hydrogensatsing, og dere holder jo på med veldig mye. Dere er jo 30% av Vianode som skal starte produksjonen i 2024, men jeg vil til slutt høre litt om Hydro Rein, som dere jo har vært ganske åpne på. Dere ønsket å børsnotere først i 2021, så har dere snakket om at det kunne skje i 2022. Det er ikke så lenge siden sjefen din, Hilde Merete Åsheim, konsernsjefen, sto på Bloomberg i London og sa at dere nå egentlig jakter privatkapital til dette her. Kan du si litt om prosessen, og klarer dere å få inn penger til dette fornybarselskapet deres? Absolutt. Vi er i en prosess nå hvor vi har vurdert to forskjellige løp. Det ene er på børs, og det andre er privatkapital. Det å gå på børs ser fortsatt noe krevende ut, så vi jobber langs begge sporene. Men enn så lenge vi er i en aktiv prosess, så kan vi dessverre ikke gi noe mer detaljer, og vi må kommunisere når den prosessen ferdigstilles. Men ambisjonen er fortsatt å hente ekstern kapital inn, og vi jobber med det i markedet. Det skjønner jeg. Det akkurat det kan jeg ha forståelse for, men kan du si noe om det? Det er jo et veldig annet marked. Vi ser at en del av den type aktivitetene som handler om vekst i kommende virksomhet prises jo helt annerledes enn det de gjorde for bare ett år siden. Klarer dere å få inn, altså å få finansiert opp dette her på egen kjøl, hvis dere måtte behøve det da? Altså, sånn som det ser ut i dag, så er det ca. 2,5 milliarder som det vil kreves i 2023 dersom vi ikke skulle klare å hente kapital. Eller dersom vi velger å ikke hente kapital fordi vi mener at nåværende prising ikke reflekterer den underliggende porteføljen. For det er riktig som du sier, det er noen prosjekter som er i konstruksjon, og det er noen prosjekter som skal utvikles fremover. Og vi ønsker å hente inn kapital som reflekterer til den fulle porteføljen. Så vi jobber aktivt. Vi har det på egen bok til vi ser at vi klarer å finne den rette partneren eller ta det på børs.
Til slutt, dere inngikk en stor avtale med Telenor for et av disse fornybarprosjektene deres i Hydrorein. Og på Telenors kvartalsprestasjon her for ikke så lenge siden, så var de strålende fornøyde med den avtalen, nettopp fordi det gir dem en mye lavere kraftpris enn det de ser i markedet den kommende tiden, som jo svir veldig for dem som en stor kraftforbruker her i Norden. Men betyr det at dere, når dere tilbyr disse fastprisavtalene, blir sittende igjen litt som en tapende part i en verden hvor elektrisitetsprisen har økt veldig mye? Altså, som en utvikler av fornybar energi, og når du bygger et sånt selskap, så kan du gjøre en av to ting. Du kan være eksponert mot kraft, da har du en finansieringskost og en risikoprofil som bærer preg av det. Eller du kan ha en modell hvor du låser inn PPA-er, som gir en sikkerhet i inntjeninga i en lang periode fremover. Og for Hydrorein så har vi en stor andel som ligger på PPA-er, og det er den risikoprofil vi kommer til å ha fremover. I perioder med høye priser så vil jo den alternative inntjeninga være høy, og i perioder med lavere priser så vil det vært motsatt. Men det er forretningsmodellen til Rein på slutten av dagen. I Hydro Energi så har vi en annen modell hvor vi ligger åpent eksponert mot spotposisjon som vi ser priset på et veldig høyt nivå i dag. Better safe than sorry er det noe som heter, så det ser i hvert fall ut til å bli en stabil inntekt i Hydro Rein, om ikke annet. Pål Kildemo, finansdirektør i Hydro, takk for at du var med oss fra London, og lykke til med resten av turen. La oss kaste oss over rentebonanza, dere, før vi da skal få inn Graham Car Carrier her. I dag startet jo Schweiz sin sentralbank ballet klokken 09.30, da de økte som ventet. Renten der fra 0,5 til 1% blank, så kom jo da Norges Bank en halvtime etterpå klokken 10, og fulgte opp med sin økning på 0,25. Bank of England fulgte etter klokken 13 i en 6-3 avstemming, ble det da en ny økning på 0,5, som da løfter britene til et rentenivå på 3,5%. Det er da det høyeste, får vi si, rentenivået Storbritannia har hatt på da 14 år. Og på det forrige møtet i november klinket jo Bank of England til med 0,75, og flertallet i rentekomiteen i London regner jo da med at det trengs flere renteøkninger for å komme ned til inflasjonsmålet på 2%, og det er kanskje ikke så rart. Vi så jo da inflasjonstallene i november som kom denne uken vise likevel, det var et fall, men likevel man gikk fra 11,1 til 10,7% da, med en kjerneinflasjon som falt til 6,3, begge litt under forventning. Og nå, kvart over to, like før vi gikk på luften, så kom altså den europeiske sentralbanken med sin beslutning. De øker også som ventet rentenivået i eurozonen da med 0,5 prosentpoeng. La oss titte litt nærmere på hva som kom fra Norges Bank i dag. Det er den pengepolitiske komiteen også enstemmig besluttet å øke styringsrenten på linje med forventningene. I uttalelsen fra Norges Bank så kommer det frem at siden forrige rentemøte så har inflasjonen i Norge vært høyere enn de ventet, og er ventet å holde seg høyere lengre enn ventet. Arbeidsmarkedet i Norge ser også strammere ut, og omslaget i norsk økonomi ser ut til å bli noe mer markert. Hinter de om en ikke så myk landing likevel, kanskje. Vi tok en prat med redaksjonssjef Are Haram, som var nede hos Norges Bank tidligere i dag, og her er hva han hadde å si. Are Haram, Norges Bank økte styringsrenten som ventet med 0,25 prosentpoeng til 2,75. Nå har vi jo sett den norske inflasjonen falle i november da fra 7,5 til 6,5% på årsbasis. Begynner vi å se konturen av en slags rentetopp? Ja, Norges Bank sier jo at renten skal opp minst en gang til, sannsynligvis i mars. Og de hintet til og med om kanskje to hevinger til en gang ut på våren, juni neste år. Men verbalt så snakker sentralbanksjef Ida Wolden Bakke hele tiden om rundt 3%. Så jeg tror kanskje at en renteheving nummer to neste år er et slags ris bak speil eller en forsikring eller noe sånt. Hva betyr da denne beslutningen og det vi da vet om veien videre for folks økonomi nå? Ja, de må jo regne med at det blir en heving til, altså renten kommer på 3%, og det betyr en boliglånsrente på 4,3%, sier Norges Bank. Så er jo målet at rentehevingene skal dempe inflasjonen. Det kommer jo ikke med en gang. Norges Bank tror at kjerneinflasjonen ikke vil begynne å falle før etter neste sommer, så vi kommer til å ha dyre høye utgifter og i tillegg en ganske høy rente en stund til. De skriver også i dag at de ser et noe mer markert omslag i norsk økonomi. Er det sånn de hinter om at vi får en god gammeldags resesjon i Norge nå i 2023? Norges Bank vil ikke bruke det ordet. Det blir BNP-fall, eller fall i fastlands-BNP, men alt det andre som må til for å kalle det en resesjon er ikke på plass. Altså ledigheten vil være fortsatt veldig lav. Vi vil ha ganske god fart. Vi kommer fra en veldig markant høykonjunktur, og da er det mer en avmatning enn en resesjon i Norges Banks ord.
Ja. Så det er ikke noe bråbrems, men kan vi komme til å se et rentekutt fra Norges Bank da, hvis ting plutselig bremser fortere enn de tror? Ja, de har jo allerede lagt inn et kutt til fra 2024, sommeren 2024, i forhold til forrige rentebanen. Så da skal det ikke så veldig mye overraskelse til for at det rentekuttet som kommer tilbake igjen til 2,75, kanskje rykker litt nærmere tid, kanskje til neste juletid neste år eller noe sånt. Ja, så vi kan altså se dette mot, om et års tid da, rett og slett? Ja, forutsatt at det ikke går sterkere i økonomien enn det Norges Bank nå tror. Altså, det betyr at inflasjonen må raskere ned, og eller at ledigheten må raskere opp, og eller at boligprisene må fortsette å falle mye mer enn Norges Bank tror. Da rykker rentekuttet nærmere, men da er det jo som en slags plaster på såret for at det blir kjipere ellers. Are, sammenlignende situasjonen her hjemme med verden der ute. I dag har det kommet rentebeslutninger fra Schweiz, det kommer straks fra Bank of England og den europeiske sentralbanken. I går så var Federal Reserve i USA ute og økte med 0,5 prosentpoeng, og Jerome Powell, sentralbanksjefen, varslet at rentenivået de ser for seg å ende på blir rundt en halv prosentpoeng høyere enn de trodde sist, altså over 5%. Hva er forskjellen på det han sier og det Ida Wolden Bakke sier? Ida Wolden Bakke sier jo ikke at rentetoppen blir høyere enn de trodde, men det er likestrekk også. Både i USA og i Norge så har inflasjonen falt den siste tiden, og ingen av de to sentralbanksjefene slakker på bremsen. Så det er likestrekk også, men i USA så må de gjennom en resesjon for å få bort inflasjonen, og det tror altså ikke Norges Bank at vi må. Da skal vi videre og snakke om noe som skjedde på Oslo Børs i dag. Bare se her. Og min neste gjest leder selskapet som altså ble det 13. i rekken, som har flyttet rundt på Oslo Børs i år. Og mens Avilco Drilling flytter ned på Aronext Growth fra Oslo Børs, så har Graham Car Carrier også flyttet i dag opp på hovedlisten, som vi ser på videoen fra bjelleseremonien i morges. Konsernsjef Georg Wist, velkommen. Tusen takk. Jeg føler at dere har blitt voksne nå da, etter å ha blitt børsnotert på Aronext Growth i januar og rykket opp allerede nå før året er omme. Ja, vi følte det har blitt godt voksen i løpet av året, så det har vært en fantastisk reise, og dette er det vi har lovet til aksjonærene våre, så det var det å komme oss på growth, levere utbytter, og nå til slutt få det opp på hovedlisten innen 12 måneder, så jeg føler vi liksom klikker inn på det vi har lovet. Ja, dere er jo ikke det første selskap som har flyttet opp på hovedlisten i år, men så dere er jo en av flere, men hvorfor er det viktig for dere å ta dette steget da? For det krever jo litt tid og ressurser, antar jeg. Ja, absolutt, men altså, det har hele tiden vært meningen å gå dit. Vi skulle liksom raste ut, og da tar man growth først. Men vi har hele tiden vært satt opp med governance-prinsipper, utbyttepolitikk, liksom som om vi skal på hovedlisten hele tiden. Ja. Men det er klart, det er viktig, fordi det er jo mange investorer som har investeringsmandaten sin, at de kun kan investere i verdipapir på en regulert markedsplass. Og det er kun hovedlisten er en regulert markedsplass. Euronext Growth er ikke det. Det har vært masse kritikk på Euronext Growth. Det må være på hovedlisten eller expand, ja. Exactly. Og samme er det også med retail eller vanlige sparere. Nå kan de da kjøpe dette og ha det til disse aksjekontoene. Og det gir også en stor fordel. Aksjesparekontoen, den krever, eller inkluderer ikke Euronext Growth, nei. Riktig. Så dere forventer mer likviditet i aksjen og større interesse for den, da? Ja, det blir jo et større nedslagsfelt, så det forventer vi jo. Vi vil jo fortsette da og markedsføre oss og levere på utbyttehistorien vår, sånn som vi har holdt på i hele år. Det fortsetter vi inn med neste år, så vi bygger stille og rolig sten for sten. Ja, du har rukket, det er vel tre kvartalsutbytter som har kommet så langt. Men altså, hvordan føles det da? Med unntak av en topp da, jeg så vel i november på 206 kroner aksjen, så har det jo egentlig bare gått oppover. Dere åpnet vel på 55,5 og ligger vel nå på 160 drøye det i dag. Ja. Alle analytikerne sier kjøp, og de ligger jo på 230-260 på kursmål alle sammen. Er det litt sånn der seiersrus i bransjen og i selskapet om dagen, eller hvordan? Ja, det er jo klart at shipping er jo en syklisk bransje som regel, ja. Absolutt, men det er klart det har vært kjempegøy, og vi hadde jo veldig tro på dette her. Jeg husker når jeg var hos deg første gang, og da var vel Trygve her også, og vi liksom la frem skissen hva vi skulle gjøre, og så har vi liksom klikket inn, men til og med, det har jo blitt enda bedre enn det vi på en måte kan si turte å håpe på, så det har vært en kjempereise. Og vi har brukt denne fine oppgangen til å bukke lange, gode kontrakter, og det er det som gjenspeiler seg nå i kursen. Så vi har fokusert på å gjøre femårskontrakter, som bygger da veldig lang, fin, forutsigbar utbytte fra selskapet de neste årene.
Ja, for det, dere er jo tredje største i verden, sammen med, hva er det da, Wallenius Wilhelmsen og Høge Autoliners, er det dere tre som er de største eierne? Nei, altså, vi er jo en tonnasjeleverandør, så ja. Vi er nummer tre av tonnasjeleverandørene. Høge og Wilhelmsen og japaner og koreanske store selskaper er jo de som har kontrakten med bilprodusentene. Så det er et selskap som heter Ray Car Carrier, som er størst, som har et par og 60 skip, og så er det et koreansk selskap som heter Sido, som har et par og 30 skip, og så er vi nå da på vei opp og har 19, og ja, får vi se hvor vi ender opp i løpet av neste år. Ja, ja, for det er jo ikke så lenge siden dere meldte om et kjøp via hovedaksjonæren egentlig Leitz i Tyskland. Ja. Ja. En sånn kombinert stock og cash deal. Ja, det ja. Synes vi er spennende transaksjoner, så vi ser jo på veldig mange... Vil dere øke flotten, eller er det litt mer sånn hvis dere kommer over noe som er attraktivt priset for dere, så slår dere til? Ja, det er det siste. Ja. Altså, vi er ekstremt fokuserte og disiplinerte. Hvis det kan gjøre transaksjoner som øker utbytte per aksje, så vil vi gjøre det, og hvis vi ikke transaksjoner kan gjøre det, så lar vi det være. Ja. Så vi har egentlig ganske sånn... smalt spillerom, og det... Du må treffe kriteriet om 50%. Ja, ikke sant? Det er liksom en firkant, ikke sant? Ja. Du må være innenfor firkanten. Hvis du er der, så kan vi gjøre det, og er utenfor. Og det gjør jo forhandlingen også litt enklere, egentlig. Du sier, nei, det er denne firkanten vi snakker om. Er du utenfor? Beklager, kan ikke gjøre det. Da må prisen ned, da må vi inn i firkanten igjen. Ja. Men ja, for hvordan ser markedet ut? For det er jo ikke sånn at det kommer veldig mye ny tonnasje inn i bransjen generelt de neste par årene, men er det mange båter som er ute til salgs i sekundærmarkedet da? Nei, det er ikke mange. Det er noen få som ønsker å gjøre noen tilpasninger, så det er jo ikke mange i det hele tatt. Og som du sier det, ikke sant? I år kommer det vel 4 skip levert fra verft, til neste år kommer det en 10-12 stykker. Så det er ekstremt lite fråtevekst, og veldig forutsigbart de neste par årene, som vi har snakket om her på denne kanalen før. Fortell litt om veien videre nå, da, for det, som du sa, dere har jo jobbet for å få inn mange lange kontrakter. Vi har jo sett, i hvert fall de som leser Newsweb, har jo sett at det stadig tikker inn nyheter fra dere. Men litt det jeg var inne på, altså shipping er jo tross alt syklisk. Hvis dette snur da, om det er 1 år, 2 år, 3 år, 4 år, 5 år, eller når enn det er, så snur det vel på et eller annet tidspunkt. Den lange profilen på kontraktene, hvordan blir da på en måte inntjeningsutviklingen deres? Hvor mye klarer dere å buffre ut da et historisk fall i bransjen? Nei, altså analytikerne har jo regnet litt på dette her, og det er klart hvis vi fortsetter med den utbyttepolitikken vi har på 50% av overskudd, så er vi gjeldfri i 2026, og kontraktene går stort sett i 2028. Så det er klart at da står man jo ekstremt robust mot en eventuelt noe softere marked fremover uten gjeld. Ja. Så det er klart at det vil jo... Ja, nesten, uansett hva som skjer med ratene, så ja. Er du ganske beskyttet frem mot 27-28. Akkurat. Så, ja. Så det er klart, det blir jo bufferen da, ikke sant? Å være, ha en sunn og solid finanspolitikk, slik at vi står støtt også i et softere marked. For det er helt riktig som du sier, det er syklisk. Men det er også derfor vi har fokusert på de litt lengre kontraktene. Vi ønsker å ha en forutsigbar kontantstrøm. Mm. Så, nå har jo denne Inflation Reduction Act i USA satt fart på en del bilprodusenter som plutselig skjønner at de må begynne å produsere elbilbatteriene sine lokalt i Nord-Amerika hvis de skal falle innenfor subsidieordningene der borte. Jeg vet jo en av de største bilprodusentene, Kia og Hyundai, bygger en ny fabrikk i Georgia, hvor de sender biler i dag fra Korea, i hvert fall på elbilsegmentet. Blir det på sikt mindre fraktbehov i denne bransjen hvis det blir en mer sånn regionalisering? Nei, det har man allerede i dag. Ja. Så det man typisk gjør, hvis du tar... For eksempel, både i EU og USA så jobber politikerne med regelverk som på en måte skal bygge opp disse batterikjedene lokalt i EU og USA. Absolutt, ja. Men det man gjør, man konsentrerer seg fordi at man må dra ned marginvinkostnadene, sånn at for eksempel Mercedes EQS SUV, som nå kommer til Norge på nyåret, den bygger alle sammen i USA. Men, og det er klart, der skal veldig mange selges, ja. Men det skal selges ganske mange i Norge og Europa og til og med i Asia. Så det betyr at da vil jo bare fraktvolumene gå den andre veien. Ja. Så disse store fabrikkene, spesialiseringen... Det er Spartanburg, Sør-Carolina bygger X5 og X3. Og, ja. Ja, det har de jo alltid gjort, ikke sant? Og alt som kommer av Tesla til Norge, nå bygges jo i Shanghai, ikke sant? På Model 3 og Model Y. Så dette med å bygge store fabrikker i de hovedmarkene, og så skivebanen imellom, den trenden er der. Og dette er jo... Veldig mye en Kina-story. Kina har jo nå blitt nest største bileksportør i verden og gått forbi Korea. Og den trenden er jo ganske sannsynlig kommer til å fortsette. Jeg følte å snakke om det bare til slutt. Altså, det at man nå forventer at Kina kanskje da vil begynne å åpne opp igjen koronatiltakene sine, får det en påvirkning på volymene fra bilindustrien, eller har de holdt seg ganske stabile gjennom alle disse nedstengingene?
Nei, men det er klart når de nå åpner, altså Kina har vært ganske flinke til å holde hjulene i gang, men det er klart det blir jo enda lettere, så de kan kjøre enda flere skift og enda mer volymer på bilproduksjonen sin. Så jeg tror det blir veldig spennende når Kina åpner. Da skal jo alle kineserne begynne å handle igjen, og alle hjulene skal i gang. Og folk skal da jobbe enda mer, og det blir enklere å jobbe. Så jeg tror dette blir en ordentlig boost for økonomien og også eksporten fra Kina. Ja. Hvor mye har dere enn på en måte flåten nå som ikke er på de lange kontraktene dere ønsker å ha? Nei, det er jo ikke så mye igjen. Vi har jo 3 skip som vi nå skal jobbe med litt frem til første kvartal. Og så får vi en stor Panamax åpen igjen på slutten av neste år, og det gleder jeg meg litt til. Den ser ut som ligger ganske hyggelig til, så gleder meg til de forhandlingene. Får si lykke til og gratulere med flyttingen. Tusen takk. Jeg er Stig Graham, Car Carrier. Takk for at du kom innom oss. Fra bilfrakt skal vi ta en kjapp titt på hva som skjedde i USA i går kveld, der den amerikanske sentralbanken også sparket i gang denne rentefesten som vi har sett utspille seg denne uken. Fed økte jo med 0,5% da til et nytt rentebånd på 4,25-4,5%. Som ventet, men det som kanskje overrasket mange var at de da økte anslaget sitt for rentetoppen opp fra 4,6 til 5,1, og det skjer jo da etter inflasjonstallene som viste da et større fall enn ventet for november måned, ned til 7,1% fra 7,7 da på KPI-en. På børsmålen i morgen så hadde vi besøk av investeringsdirektør Pål Ringholm i pensjonskassen PKH. Han forklarer hvorfor han tror rentenivået blir liggende høyt hos Federal Reserve lengre enn man tror. Det kan jo tenkes at Fed har det for seg, at de har tenkt å få troverdigheten tilbake igjen. Ja. Det skal ikke se bort fra det. Det kan tenkes at Fed de neste årene har tenkt å legge seg på en rente som gjør at realrenta blir positiv. Ja. Det vil si at de legger seg over inflasjon. Det kan tenkes at inflasjon som var... Det var jo en fantastisk uke, ikke sant? Inflasjon kom på 10% i Tyskland. Ingen brydde seg. Inflasjon, Sverige 11,5. Ingen brydde seg. Men inflasjon kom på 7,1 i USA, mens alle prognosemakerne hadde sagt 7,2 eller 7,3. Ja. Party. Party. Her er greia. Altså, inflasjon er jo på sitt høyeste på 40 år. Skal den ned... Det er vanskelig å spå inflasjon, men ja, jo, det høres veldig troverdig ut. Det skal ned neste år. Det er veldig gode indikatorer på det. Men betyr det da at Fed da gir opp sin rentepolitikk da? Nei, det betyr det ikke. Det er tippet de kommer til å legge. Så la oss si at inflasjon kommer ned på 3,5-4, et eller annet sånt. Ikke 2, det tror jeg ikke. Så kommer Fed kanskje til å ligge på rente på 5 da. Og da har du plutselig en positiv realrente. Ringholm fortalte også om at han nå er usikker på om det vi har sett de siste ukene er et bear market rally, eller om vi faktisk har nådd bunnen i markedet etter fall i år. Her forklarer han et scenario der aksjemarkedet kan klare seg. Inngangen til fjoråret var prisingsmessig mye mer utfordrende i dag. Så har vi gått gjennom året, det har falt, og det har falt, og det har falt. Og etter det septemberfallet, som var ganske kraftfullt da, så har jeg vært mer usikker om markedet prøver å finne en bunn. Og ja, det er reelt sett da, den finner bunn. Mm. Det er klart, det blir jo litt usikker når europeiske børser går opp 20% etter det. Så får vi får se. Men neste år, hvem vet? En kraftfull resesjon, som du beskriver. Nei, da skal vi ned igjen. Selv om markedet ofte ikke priser en samme risiko 2 ganger. Det er allerede priser en resesjon 1 gang da. Men du kan tenke deg et scenario der det likevel går ok. Og det er et scenario der resesjonen blir sånn passe mild, earnings går ned med minus 10, et eller annet sånt, samtidig som langrenta går kraftig ned, for det blir en trygg havn da. Da kan det være at aksjemarkedet klarer seg. Ja. Men det er jo likviditeten som styrer, ikke sant? Det er mye likviditet, og mye alternativ tankegang da. Det har vært veldig mye investeringer i sånn Tina da. There is no alternative. Eiendomsprosjekter her i Oslo som man trodde var helt bunnsolid. Og så plutselig får du beskjed om at du blir helt utvannet, så må du opp med en sjekk med 3 millioner kroner. Og det er jo penger fortsatt i Oslo Vest, vil jeg anta, for alle de som er med på dette. Det betyr noe at du får sånne meldinger. Får du én, så får du kanskje flere. Det blir litt sånn som disse uinnkalte KS-andelene. Altså det var vel Håkon Setere som sa at når du får beskjed om å få levere inn den sjekken, så ser han bare upside. Det er jo ikke sant da, men nei, altså, og jeg kan jo si at vi var de første pensjonskassen som var i andre kvartal, selvfølgelig. Renta har gått opp. Tina, hun er steindød. Ja. Eiendomsmarkedet skal ned. Så vi tok en kraftfull nedskriving i andre kvartal på næringseiendom. Det er klart næringseiendom også skal falle mer. Ja. Det sier seg selv. Vi skal teknisk analyse av Hydro, og så tar vi også med en ny oppdatering på Tesla.
ser litt stygt ut. Men vi begynner med Hydro, som vi ser her, så er den, den har jo brutt ut av en stigende trend, og så etablerte en litt bred fallende trend, og så har den begynt å hente seg inn igjen fra nivåer rundt 52-53 kroner. Så steg den 30%, falt 20%, og så steg den litt over 30% igjen, og så korrigerer den litt ned igjen nå. Men er da opp drøyt 40% fra bunnen her i sommer. Så den faller tilbake nå under et lite teknisk støttenivå på 72 kroner, og bryter gjennom 50-dagers glidegjennomsnitt. Det kan signalisere at aksjen skal ned og teste 200-dagers snittet på rundt 67 kroner, og kanskje det tekniske nivået her på 65-70. Og i den stigende trenden her så er det også muligheter for at vi kan få et fall tilbake til 62-nivået, som er også et teknisk støttenivå. Da er det både teknisk støtte i bunnen på den stigende trenden og det nivået. Så vil jeg si, så er det en positiv undertone her på lang sikt, men på kortere sikt så er det en positiv undertone brutt. Vi har fått en fallende tendens, den var opp og testet den fallende tendensen i toppen her som er ganske lang. Legger en dempe på utviklingen i stigningstakten, og det kan da føre til at vi får en korreksjon videre tilbake mot 200-dagers glidegjennomsnitt og kanskje bunnen i den stigende trenden. Skal vi også ta en liten titt på Tesla, oppdatering på den. Den har fortsatt kraftig ned siden 19. september, da var den oppe i $310. Så har den falt 50% siden det. Tar vi med fra toppen her, tilbake i, ja, på slutten av 2021, november-desember 2021, så har aksjen falt over 61%, 61,7% faktisk, da på gårsdagens nivå på 156,80 kroner. Det er litt smådramatisk, for samtidig som aksjen faller ganske bratt, så bryter den også da gjennom bunnlinja i den fallende trenden. Det er et klart svakhetstegn, og det kommer da i etterkant av at også da dette dødskrysset her ble etablert. Neste tekniske støtte, det finner vi på 150-nivået. Under der så er det 135, 109 og 90. Og som vi også har vært inne på tidligere, aksjen ser ut som at den har laget en ganske stor hodeskulderformasjon, og da halslinjen her ble brutt, på rundt $230, så signaliserte det at aksjen på lang sikt kan falle tilbake til nivåene rundt $24, $25, $26. Det er mulighet for korreksjoner opp igjen her, da er det teknisk støtte på 167, mer på 188 og kanskje opp mot 192-93-nivået. Men den fallende trenden, den er fremdeles styrende, og ser vi til RSI så er det fallende tendens i toppen her, både på lang sikt og på kortere sikt, og RSI har nå også brutt en positiv undertone gjentatte ganger, slik at det er da større sannsynlighet for at aksjen kan fortsette videre nedover på lang sikt, enn at de skal få et kraftig brudd og brudd opp og brudd på den fallende trenden. Men selvfølgelig også i en slik fallende trend, som da nå er brutt, så er det også muligheter for videre oppgang, og vi ser at det skulle vært helt opp igjen til taket, så kunne vi fått en korreksjon opp igjen mot $30-40, men akkurat nå er sannsynligheten større for at den fortsetter nedover i den bratte fallende trenden. Har du ønsker om aksjer vi skal analysere teknisk, så sender jeg deg til tvtips@finansavisen.no. Velkommen tilbake. Et par nyheter som er verdt å få med seg på tampen. Goldman Sachs var jo ute i går og med en litt sånn bearish analyse på Telenor, som jo sendte den aksjen ned ganske mye. Og i dag så ser vi at Telenor fortsetter ned 0,5% til. Den aksjen var jo ned, skal vi se her, 2,15% for å være helt nøyaktig i går, og ligger nå da på 90,42 kroner. Men det Goldman Sachs, de har regnet litt på Entra også. De Entra faller altså 5,9% i dag til 105,40. Nå er Goldman Sachs å heve kursmålet litt fra 77 til 81 kroner, men opprettholder av salgsanbefalingen som vi har snakket om i disse sendingene på Børsmorgen tidligere, så er det jo da mye gjeld i Entra, og eiendomsanalytiker Simen Mortensen i DNB Markets venter jo da at Entra blir nødt til å måtte selge unna litt eiendom for å få mer styrket opp balansen sin, får vi si. Aksjen til går på 112 kroner, så da har vi mistet en 7 kroner omtrent nå siden den gang. BNP Paribas har regnet litt på Equinor, som altså akkurat har fyrt opp andre fase av Johan Sverdrup-feltet. BNP Paribas tar og hever kursmålet på Equinor fra 3,20 til 3,70, gjentar sin salgsanbefaling. Equinor ligger nå på 3,60-3,35, akkurat i null i dag. Partneren på Johan Sverdrup, Aker BP, som jo både satt i Johan Sverdrup fra før og fikk enda større eierandel etter oppkjøpet av Lundin, de tikker opp over 0,2% i dag. Dagen før de er ventet å komme med en hel bunke med utbyggingsplaner til norske myndigheter.
som vi selvfølgelig skal få med oss i morgen. Aker Solutions, som på tampen før dette kontraktsdroppet fra Aker BP i morgen, også har annonsert at de da ligger an med en intensjonsavtale nå i boks til å få oppdraget med å elektrifisere Draugen-feltet til OKEA. Aker Solutions var jo opp et par prosent på det meste, nå ligger de opp 0,34% da på Oslo Børs, og kursen ligger nå på 35,20. Og Aker Solutions har vært en av de store vinnerne på børsen i år. OKEA, de ligger opp 1,1%. For å ta med PGS da, som ser ut å ha vunnet frem i den klageprosessen med Petrobras i Brasil mot konkurrenten Shearwater. PGS da opp 1,8% på Oslo Børs akkurat nå. Hovedindeksen den ligger ned 0,7%. Nedre del av det bondet vi har sett i dag. Vi har jo sett hovedindeksen også litt i pluss, men vi har mistet en god del fart utover ettermiddagen. Rundt oss i Europa, jevnt over rødt på alle børsene nå. Vi ser ganske solid nedgang i Tyskland blant annet. DAX-indeksen ned 2,3% nå. Og ser vi på CAC 40 i Paris, er den også ned 2,40. I Storbritannia så er UK 100-indeksen ned 0,9%. Også rundt oss i Skandinavia, Stockholm ned 2%, København ned 1%, Helsinki 1,6%. Relativt surt, får vi si. Nordsjøoljen, den holder stand over $80 fatet, 81,75. Er vi nå på nordsjøoljen i spotmarkedet, ned da 1,3%. Amerikansk lettoljen på 76,10. Begge to ned for i dag. Vi får også nevne at dagen derpå, for i hvert fall de Fed-interesserte etter rentemøtet i går, så er da den amerikanske 10-årige statsrenten fortsatt på vei nedover. Etter fallet vi også så i går. Nå ligger den på 3,40. Den gir på da nesten 47. Det er jo ikke mange dagene siden vi så 3,6, og så sent som i november så var vi jo på over 4% yield der, altså. Ellers får vi ta med Doff, en av de store taperne i dag, ned 22,1%. Ser ut til å være en aksjen som faller mest i dag, når vi fortsatt har da en drøy time og 20 minutter igjen av handelen. Swipe, store vinneren, 14,8% i pluss, etterfulgt av Softox, som har fått positive resultater på en av sine produkter. Den aksjen stiger også nesten 15%. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder om jakten på sekundærboliger. Du kan lese om Nordic Nanovektor opprørerne som går ut mot nye storeier, og du kan lese om vekst i apoteknæringen. Så blir det selvfølgelig mer om rentemøtene og tankkampen mellom Frontline og Euronav, eller får vi si Savaris, Euronav og Frontline. Da er vi ved slutten av denne sendingen. I morgen er det fredag, og duket for da fest i oljenæringen med overleveringer av en hel haug med utbyggingsplaner da fra Aker BP og deres partnere. Vi begynner dekningen i børsmålen 08.55, og fortsetter i økonominyhetene som da begynner 13.30 siden det er fredag. Mer om dagens rentenyheter og markedsutviklingen det får du utover kvelden på FA.no. Mitt navn er Marius Lorentzen. Takk for nå, og så håper jeg du er med oss også i morgen. Vi ses.